Hei hei folkens, nå er det da 4. november, søndag, og jeg skal da begynne en ny serie her på kanalen, og jeg skal da starte den nye ukeschallengen min her i morgen. Så nå sitter jeg her og bare skal mentalt forberede meg på å stå veldig tidlig i morgen tidlig. Men jeg tenkte at jeg skulle introdusere litt hva dette her egentlig er, for dere som ikke skjønner what is this. Jeg har da tatt opp med dere på Instagram. Jeg deler veldig mye på Instagram, og spesielt på Story, der poster jeg ganske jevnlig ting, så da får folk med dere litt sånne ting før det kanskje kommer på YouTube og sånt. Men det jeg har hatt veldig lyst til å gjøre det siste, er egentlig bare å starte en ny serie her på kanalen, og noe jeg har tenkt på i flere måneder, er å for eksempel prøve å stå opp klokka 5 hver dag. Jeg må si, jeg på en måte angrer litt i sekundene jeg skrev det til dere og sa at det kunne vært option, så tenkte jeg sånn, skjer ikke. men det er jo det som er greia med challenge. Det skal være noe som skal være vanskelig, det skal være noe som ikke kanskje alle hadde orket å prøve, og da tenker jeg at jeg kan være sånn prøvekanin for dere. Og det hele liksom opplegget med denne videoen her er rett og slett bare å teste ut ting som, hva skal jeg si, dere og altså, normale mennesker lurer på hvordan er det. For eksempel da å være veganer for en uke, være vegetarianer, kunne spise plantebasert mat, ikke bruke noe plastikk en uke, for eksempel leve på 500 kroner en uke. Altså teste ut ting som er vanskelig, og ting som er vanskelig å holde seg til. Tenker jeg at jeg kan liksom dele mine erfaringer med dere, og se hvordan det går i løpet av uka og så videre. Og nå av denne uka her er det fulle fokuset å stå opp klokka 5 hver dag, og jeg må bare si, jeg kjenner jeg gruer meg. Så vil jeg egentlig bare komme innom her for å introdusere og si hallo. I morgen så begynner denne nye serien, og jeg skal stå klokka 5. Ønsk meg lykke til. Nå har jeg da stått opp. God morgen, folkens. Nå er altså da klokka 05.12, og jeg har allerede dusjet. Det gikk overraskende greit å stå opp. Jeg var jo på en måte forberedt på det. Eneste tankene jeg har hatt som er litt sånn negativ er at jeg tenkte sånn, hvorfor stå opp nå? Hva er vits? Du kunne sove lenger. Men jeg skal ta denne challengen her seriøst og faktisk teste det ut i uka, og jeg skal klare det. Jeg skal bare prøve så godt jeg kan. Så nå er det da første dagen, klokka er 4:15, og jeg er up and going, har alle dusjet egentlig. Så må jeg, det er ikke sånn at jeg er den personen som kanskje sover lengst, men jeg pleier å stå opp kanskje sånn 9, og synes det er helt greit. Men nå får jeg jo masse ekstra timer, og jeg har i det siste nå, etter jeg begynte å trene og sånne ting, følte at jeg tar en del tid av dagen. Jeg må jo liksom gå til treningssenteret, trene, komme hjem, dusje og sånne ting, og da føler jeg at en del av dagen går. Og da føler jeg ofte at plutselig er det middag, og så plutselig har jeg ikke tid til å filme, for eksempel. Så planen min i dag er at jeg faktisk skal på en reise. Jeg skal til Julie, Beauty by Abrahamsen på Instagram, hvis dere, hvis det sier dere noe. Vi skal da filme to videoer sammen. Bussen går da 10:30. Det er god tid før det, for å si det sånn. Må jo faktisk ta inn om og si en ting, og det er at det er veldig koselig stemning på denne tida her. Så jeg liksom alltid på en måte beundrer deg som klarer å stå opp så tidlig, for det at du får jo faktisk noen timer der nesten ingen andre våkner til å bare liksom ha litt sånn me-time og bare slappe av på en måte ved at det er ingen andre. Det er ingenting som blir oppdatert på sosiale medier, ingenting som skjer, og det er liksom helt mørkt ved det, og det er litt koselig, så jeg skal gå rundt her og kose meg litt. Så jeg ser liksom lys i vinduet, og det er helt mørkt ute. Dette er kanskje ikke en ting jeg skulle gjort så tidlig. Skulle vel jeg vært produktiv og fått gjort ting, men så ligger jeg på sofaen, tatt med dyna til meg. Og bare, jeg lå jo på mobilen, nå er klokka 5:55. Jeg bare lå på telefonen frem til da. Jeg har ikke sånn super mye som egentlig må gjøres før jeg skal reise i dag. Jeg kommer faktisk hjem igjen i kveld, så det er bare i dag jeg skal til Julie. Jeg tenker kanskje at jeg skal få inn en times jobb før jeg reiser. Jeg vet jo at for mange så står man jo opp klokka 5 på det man skal, på ting, og skal på jobb, og skal på skole for eksempel, men det er fortsatt veldig tidlig for meg. Jeg tenkte sånn, jeg skal klare dette i uka, kanskje jeg får med meg noen gode rutiner etterpå. Altså etter denne challengen her, at jeg kanskje står opp enda tidligere og litt sånn. Dagens første måltid. Klokka er 7:10. Så
Så nå kom jeg inn på kontoret, og skal sitte og jobbe i hvert fall en god time nå, før jeg skal begynne å sminke meg, rette håret. Så da var jeg ferdig sminket. Jeg kommer på at jeg trenger faktisk ikke å sminke meg. Jeg kommer på når jeg nesten var ferdig. Uansett, jeg føler meg litt fresh til bussturen og sånne ting. Sion. Hallo? Hallo! Er du klar for den? Hallo! Hei! Hei! Gleder jeg til å filme? Veldig! Ok, så nå har jeg kommet til Julie. Yay! Og vi skal da filme video nummer 1. Det er klart her, og produktene ligger da fremme. Da skal vi filme video nummer 2. Og den skal vi faktisk filme inne på soverommet. Får du fram popcorn, her med julebrus. Det blir sykt koselig. Dette blir så gøy! Ja, det blir det! Det blir bare koselig. Ja, det blir bare koselig. Ja, nå har vi da filmet videoen, og nå har det så skjedd en hver YouTubers verste mari. Vi filmet da to videoer. Den ene videoen gikk veldig fin, den skulle ut på Julies kanal. Videoen som vi skulle filme til min kanal, som var veldig sånn koselig, vi skulle sitte og chille i senga og svare på spørsmål, den lyden helt ødelagt. Nå har jeg bare begynt å sminke meg litt igjen, og skal gjøre meg klar til å filme den videoen på nytt. Hva tenker du? Nå skal vi gjøre mat. Vi trenger mat. Det er så, vi snakker faktisk om det i start, liksom, det skjer aldri meg egentlig at noe sånt skjer, og så skjer det. Vi trenger litt mat, litt energi. Og så lenge det er bare introen og fjerne sminka, og det, ja. Så blir det greit. Så nå skal vi bare få ikke noe mat. Så da har vi vært og kjøpt dere litt mat. Litt fast food. Da har vi endelig filmet ferdig. Jeg håper det ble bra. Og vi ble litt sånn tullete og litt sånn en verdens største latterkroppet. Det ble mye rot der, men jeg håper det ble bra. Ja, det gjorde det. Jeg tror det. Jeg håper det. Bussen går om en halvtime, så jeg må egentlig bare pakke og gjøre meg klar til å gå. Så nå sitter jeg og venter på bussen. Holder på å bare sovne. Jeg er så trøtt. Første dag med å stå klokka 5. Skjedde mye i dag. Det er litt noen sånne ting jeg skal vise, at det går ikke knirkefritt, for å si det sånn. Så nå er jeg bare så trøtt. Jeg glemmer ikke å komme på bussen etterpå. God morgen, folkens. Nå har jeg akkurat tatt meg en kjapp dusj. Nå er klokka 4:15. Og jeg seriøs. Det er om jeg skal gå og legge meg igjen, og jeg vet at jeg skal det egentlig. Jeg kan ikke garantere at jeg ikke sover ned igjen. Folkens, jeg har en confession. Jeg våkner opp altså så sliten og ødelagt i dag tidlig klokka 5. Ja, det er seriøst. Etter en time med å være vågen og bare seriøst sitte sånn her og bare... Jeg hadde ikke klart å gjort noe sett, så jeg sovner igjen dessverre. Og det gjør meg litt irritert, for jeg hadde så lyst å klare det, men... Jeg er veldig sånn bestemt på at jeg skal klare det resten av øya, så på klokka 5, altså... Så vanskelig kan det ikke være. Jeg må bare få i meg noe mat og prøve å få noe energi igjen, og så skal jeg få begynt å jobbe. Jeg kan liksom ikke planlegge alt som skjer heller, og av og til så må man på en måte, hva skal jeg si, lytte litt til kroppen, og kroppen min sa faktisk nei, den ville ikke det. Og da kjente jeg bare at, ok, hvis du skal på en måte klare å få gjort noe i dag, så må du få et par timer til. Så nå har jeg da kommet meg inn på kontoret og skal begynne å jobbe. Jeg tenker at fokuset mitt i dag egentlig bare er at jeg har lyst til å redigere videoen vi filmet i går. Det er litt deilig å bare bli ferdig med sånne ting fort som mulig, så jeg tror bare jeg tar en hel sånn session der jeg bare redigerer den helt ferdig. Det får være målet mitt i dag, så det skal jeg få gjort. Så nå sitter jeg her enda å redigere. Nå begynner klokka å bli nærmere 6-7. Og jeg er nesten ferdig med videoen. Jeg tror han blir skikkelig koselig. Han er veldig, veldig gøy. Vi hadde det veldig gøy når vi filmet. Vi hadde det. Vi med Mask og F sitter og forteller om min kleineste historie som jeg lover dere, den er sykt klein også. Så jeg tror egentlig bare at jeg avslutter for dagen i dag. Jeg skal ta og legge meg ganske tidlig i dag. Jeg tror kanskje jeg legger meg sånn 9-10 cirka, for at jeg vil virkelig være utkvilt til i morgen. Så jeg tror bare jeg tar ut dette her, og så ser dere i morgen tidlig. God morgen, folkens! Jeg var faktisk veldig, veldig trøtt når jeg stod opp i sted, men nå begynner det faktisk å bedre seg litt. Jeg er ikke så sinnssykt trøtt, og det er litt deilig. Nå er faktisk 5:30, bare sånn at dere kan se hvor mye klokka er, 5:32. Altså, jeg har jo alarm på klokka 5, og så står jeg egentlig bare opp når jeg føler for det. Det er jo ikke noe stress og sånn sykt med. Jeg føler liksom den første timen jeg er vågen da, så tar jeg egentlig bare og slapper av litt. Jeg gleder meg så til noe, for det er Asle, han er mye.
rundstykker som jeg kan ha til frokost. Så jeg skal ta et par av deg og kose meg nå. Det er sykt basic frokost, men altså rundstykker med leverpostei. Altså, jeg kunne sikkert levd på det. Jeg er så skikkelig sånn frokostmenneske. And the mind will wander, knowing that's okay. Remembering to notice. Nå har dere kommet meg ut, og jeg er på vei og skal gå og trene. Skal vi da slå henne ferdig på skolen nå, så skal vi gå og trene. Og jeg stod og jobbet i strekk nå i 2,5 timer. Og når jeg kommer hjem etter på trening, så skal jeg jobbe igjen litt mer. Men det blir deilig å få trent litt, faktisk. Er du klar til å trene? Nei. Nei. Da er vi da ferdig på trening. Hva synes du det gikk? Nei, det er kult. Greit, greit det. Ja. Nei, jeg klarte i hvert fall å forbedre meg. Jeg driver og springer en del nå på tida. Masse intervaller og litt sånn. Og jeg klarte å forbedre meg veldig, så det er alltid så gøy når man på en måte klarer å utvikle seg, synes jeg. Så det er veldig deilig, føles veldig bra. Så kommer faktisk mamma og Anders, broren min, på besøk i dag, så det blir koselig, så jeg skal lage middag og sånne ting til deg kommer. Så nå driver vi da og hele lasagne. Og så litt opp her, så har vi lagt litt salat som står inne her, og så skal vi ha middag etter. God morgen. Jeg husker ikke hvor tid jeg sluttet å filme i går, men jeg tror det var med middagen. Etter det så hadde vi besøk, og så hadde vi besøk på litt serier og sånne ting, og så la meg veldig tidlig i går. Jeg la meg sånn 9, tror jeg. Jeg tenker jeg må vise mobilen hver dag. Nå er klokka 5.55. Jeg har logget i senga egentlig i sånn 40 minutter. Og så er kameraet logget her inne da. Let's start this day. Nå tenkte jeg faktisk å ta på en maskin med klær. For det trengs faktisk, så det kjører vi på med nå. Nå skal jeg snart gå og trene. Så da er det bare å komme opp i en snikk. Og gå. Da er vi på vei til trening. Asle Klisblød. Nå har de begynt å henge opp julepunt her i Kristiansand. Det er sykt koselig. Så nå er det på vei hjem ifra trening. Jeg har vært og trent nå med Asle. Asle har gått på skolen. Og nå skal jeg hjem og dusje og få gjort litt andre ting. Så jeg snakker med dere der. Nå har jeg akkurat kommet hjem. Og det pøser jeg inn i studiet. Og jeg er klisblød. Jeg tenkte egentlig bare at jeg skulle komme innom her litt sånn. Nå har jeg akkurat vært og dusje. Og jeg tenkte bare at jeg skulle gjøre en liten update på hvordan jeg synes challengen går så langt. Først vil jeg si at det går absolutt an å stå opp klokka 5 hvis det er det man vil. Men jeg kjenner at sånn som med meg som normalt sett står opp i 9-tida, så er det veldig stor forandring på kroppen å skal stå opp. Hvor mange timer er det? Det å stå opp 4 timer før enn normalt sett gjør, og kroppen min er vant med, er ganske stor forandring. I hvert fall å gjøre det flere enn på en måte en dag. Og jeg tenker i morgen, da på en måte siste dagen med ordentlig sånn stå opp klokka 5. Og da skal jeg virkelig prøve å få gjort mye. Da skal jeg stå opp klokka 5, jobbe masse, få filmer masse og sånne ting. Men som sagt, vi har akkurat vært og trent, og vi trent liksom full kroppsprogram, og da blir jeg sliten i hele kroppen, obviously. Så tror jeg må ta slapp av i sånn 20 minutter, før jeg begynner å redde ikke. Så nå skal vi snart gå og spise. Vi skal spise på Bellini. Det er veldig, veldig god sånn italiensk restaurant her i Kristiansand. Anbefales. Veldig god pizza. God morgen igjen, folkens. Og så må vi kjøre bevis på at jeg står opp. 21. Jeg er overraskende ikke så trøtt som jeg hadde trodd jeg kom til å være, for jeg sovner relativt sent i går. I forhold til noen av de andre dagene, sånn som jeg tror jeg sovner rundt 12 eller sånn. For jeg bare har fått 5 timer sånn. Det frister veldig å gå og legge meg igjen, men jeg skal ikke gjøre det. Så nå har jeg lagt opp en plan for dagen, og det er at jeg skal redigere i 3 timer, jeg skal filme i 3 timer, og så skal jeg svare på mail i 1 time. Så det er dagens plan. Jeg tror det skal gå ganske greit, og fordelen med å jobbe hjemmefra er jo at jeg kan gjøre det i sofaen og sånt der. Jeg var ikke i humør til å si det på kontoret nå. Nå har jeg teppet her og bare vil på en måte slappe av litt mens jeg redigerer. Jeg tror at jeg tar også droppet trening i dag. Jeg har litt lyst til bare å få gjort ting i dag, få gjort mye jobb. Så jeg tror heller at jeg tar trening i morgen og på søndag, så føler jeg at det er greit. Jeg har fått trent 2 dager denne uka, jeg skal trene lørdag og søndag, så det går fint det. Nå har jeg egentlig bare bestemt meg. Nå har jeg suttet i 2 timer, men jeg tenker bare at jeg sitter bare med denne videoen her til jeg er ferdig å redigere den. Til den er helt ferdig redigert. Det er mye bedre det, så kan jeg bare få den ut på en måte, i stedet for å ha en litt sånn halvferdig video liggende. Så nå er jeg da på vei til
butikken. Jeg er skikkelig crave noe godt i dag. Jeg er skikkelig crave et eller annet. Chips og sjokolade, og det er fredag i dag, så jeg har lov til å gjøre det i dag. Og det er faktisk ingenting jeg synes er bedre enn å sitte alene hjemme og bare spise noe dritt. Så det skal jeg faktisk gå og gjøre nå. Det høres egentlig sykt trist ut, men det er faktisk noe av det beste jeg vet. Det får på en måte å være en sånn feiring av at jeg klarte denne challengen her. Får lov til å kose meg litt, tenker jeg. Så da har jeg kommet meg inn på kontoret, og jeg kjøpte meg litt chips. Og brus. Og skal redigere ferdig videoen jeg holdt på med i sted. Nå er det vel egentlig for det meste bare å se igjennom den, men den var jo i 30 minutter. Så jeg må sitte en halvtime nå og se på den, se igjennom den, mens jeg tror jeg skal prøve å lakke neglen, for neglelakken som du ser har blitt veldig stygg, så jeg skal bruke den her fra Lancome. Den har jeg hatt veldig lenge, så jeg håper at den er nå funket. Så nå skal jeg egentlig bare fjerne den lille sminka på huden min. Men jeg tenkte også at jeg skulle ta meg en ansiktsmaske, så jeg kan jo vise dere hvilken jeg skal bruke. Her har vi da masse ansiktsmaske. Glam Glow Gravity Mud Firming Treatment. Det er sånn glittermaske. Det er tid for maske. Jeg har faktisk brukt veldig mye av denne maske her, som dere kan se. Men jeg tenkte jeg skulle bare bruke denne tiden mens jeg tapper maske. Rett og slett til å på en måte, hva skal jeg si, konkludere denne videoen her. Og på en måte fortelle dere hvordan jeg synes denne uka her gikk. For i dag er det da fredag, nå er det da fredag kveld. Jeg tror ikke at jeg gidder å stå klokka 5 på en, altså i helga. Det blir litt for mye for meg. Det gidder jeg slett ikke. Jeg vil ta helg fra denne uka her, for å si det sånn. Nei, men hei, så synes jeg faktisk at det har gått overraskende greit. Og det er litt gøy å teste ut. Og jeg synes absolutt at det har vært en fin ting. Og jeg vil absolutt ta med meg videre det å stå og våkne tidligere. Jeg tror jeg skal prøve meg nå fremme med på å våkne klokka 7. Mellom 7 og 8 synes jeg er en fin tid å stå opp på. Jeg er absolutt et mer morgenmenneske enn sånn nattdyr, som jeg vet veldig mange er. Som sagt, jeg er jo ikke vant med å stå opp så tidlig som jeg gjorde denne uka her. Så min på en måte konklusjon med hele videoen og hele denne uka her, er jo absolutt at det var hardt. Og jeg har vært mye trøtt. Men jeg tror nok det er en sånn vanesag, det er nok på grunn av kroppen min ikke er vant med det. Jeg har vært ganske trøtt ganske tidlig, og jeg har lagt meg ganske tidlig. Så, altså, jeg liker bedre å kunne sitte oppe til liksom, i hvert fall 10-11 på kvelden, og kunne sitte og se på liksom TV-programmer, se på serier, og liksom ikke legge meg klokka 9, jeg synes det ble litt tidlig. Jeg føler at det jeg har lært av denne uka her, er at jeg kan hvis jeg vil, og at det var litt vanskeligere enn jeg faktisk trodde. Og at jeg faktisk tror jeg kommer til å stå opp litt tidligere, for jeg liker veldig godt den stemningen som er på morgenen. Men som sagt, 5 blir kanskje litt for tidlig for mitt, altså jeg jobber for meg selv, jeg er min egen sjef, så jeg kan jo selvfølgelig bestemme at jeg vil stå opp. Men å være litt strengere med seg selv og stå opp enda tidligere enn det jeg har gjort før, tror jeg absolutt er viktig. Så jeg føler egentlig at denne challengen har gått ganske greit, selv om det selvfølgelig har vært noen knekk her og der. Det har ikke bare vært enkelt for å se det sånn. Som jeg sa i begynnelsen av videoen, så har jeg lyst å fortsette å gjøre sånne her type ukeschallenger der, teste ut nye ting. Hvis du har noen ideer på et eller annet du har lyst å se, jeg kan ta en sånn alternativ her oppe i hjørnet, hva dere har lyst til å se først. Så kommer jeg til å gjøre det neste ting, altså neste type challenge. Jeg synes dette er kjempegøy, og jeg vil absolutt utfordre meg enda mer med forskjellige ting. Jeg synes det er så gøy å holde på med. Så hvis du likte videoen, så gjerne i videoen en tommel opp, det hjelper meg så masse, og det viser at dere liker denne nye greia vi har på kanalen. Jeg synes det er kjempegøy. Det kommer jo selvfølgelig på en måte vanlige videoer i tillegg, men jeg har litt lyst til å liksom prøve meg på nye ting. Jeg synes det er viktig å på en måte utfordre seg og liksom utvikle seg. Så hvis du ikke allerede abonnerer på kanalen min, så er det kjempe stor pris på om du vil gjøre det for det drar. Og så håper jeg at jeg ser dere i min neste video. Ha det!